gamle morene og elve løv. Ja, jeg gjorde ikke om paljon vanhoja morene ja jokia. Ja niistä olemme keranneet sitälaisia pyöreitä kiviä. Så varmer vi det i bålet her. Ja, det lämmitetään tuolla. Dessa nuotiolla. Og der ligger de en time og to til de blir svært varme og gjerne rødglødende. Siellä ne kuumenevat tunnin pari, kunnes ne ovat ihan hekkuvia. Så legger vi varme steiner først nede i gropa. Så legger vi bløtlagt einer, juniper. Ensin siihen kuopaan laitetaan näitä kuumia kiviä ja niiden päälle sitten kosteita katajamarjanoksia. Og det er for å få en bedre varmefordeling og aroma og litt damp i gropa, fordi den har altså vært i vatten. Tällä tavalla lämpö tasoittuu paremmin ja sitten se antaa myös makua. Så legger vi ned i kjøttet. Og i gamle dager så var det gjerne pakket inn i never for eksempel. I andre deler av verden, i bananbladet og forskjellige andre materialer. Ja. Näiden päälle sitten laitetaan se liha. Täällä se pakataan yleensä tuoheen, mutta muualla maailmassa esimerkiksi banaanille tai palmulle. Kjøttet i dag, det ikke pakket inn i bjørkeneva. Vi støtter den lokale aluminiumsindustrien i Hardanger. Så vi har altså pakket det i aluminiumsfolie. Tänään me emme pakkaa tätä paistia tuohen, vaan me tuemme paikallista alumiinituotantoa, joten pakkaamme sen aluminiumfolioon. Og det har vi litt med tanke på å bli her mattilsynet selvfølgelig. Ja, elintarvikeviranomaiset pitävät myös tästä tavasta. Så lammekjøttet det krydret, og så ble det pakket inn i glå. Og så, når vi altså har lagt det ned, så har vi igjen einer oppå kjøttet, og så nye steiner oppå der. Og til slutt så har vi altså torv oppå toppen. Elikkä lammas liha, mauste.